Good morning. God morgen, heter det. God morgen. Hva bruker du i morgenen på? Jeg skal lakere noen gammel drit i pannen. Det gjør det litt mer interessant. Den var så skummel, den fargen som var på. Så vi er jo glad i farge, så nå blir den blå. Den blir i hvert fall ikke skummel, for å si det sånn. Nei. For å være litt kreativ, så er det marmorplatt. Så får vi se hvordan det blir. Spraylakk kan gjøre som mann. Hele kjøkkenet. Hele kjøkkenet er spraylakkert. Men det skal vi bytte da. Det var en sånn midlertidig løsning. Men det tok jo våtter og vinter å gjøre det. Men det her kan man gjøre med alt egentlig. Lampe, bunner og alt mulig treverk og stoler og... Mamma, du kjemper deg! Metall. Ja, jeg må ta litt om gangen, skjønner du? Jeg må ta flere runder. Ellers så blir det sånn at det renner, og det er ikke noe kult. Det blir dødskult. Jeg liker farge. Det er så mye kule utskjæring og sånn, så... Det kommer bedre frem nå også, faktisk. Mm. Og den blir så kul. Vi kan se på ferdig resultatet etterpå, kanskje? Ja. Hvis okay. Det er nok spray, da. Ja, det er ikke det. Og så er det hardwaren rett borte i gata, så det er ikke noe stress. Jeg ser progresjon her nå. Ja, men det er gøy da. Nå fikk jeg sånn der, har lyst til å finne flere ting. Problematikken min igjen. Kastet alt igjen. Flere gammel dritt. Nuts and chocolate. Sesam, sesam. Ah. Er du klar? Dagens trening. Skal jeg holde? Ta over? Er du klar? Ja, jeg er klar. Jeg er litt usikker på hvor du skal enda, men det finner vi ut. Vi hadde en liten accident, skjønner du? Det var en svær bølge som tok nesten alle ned på grunn av Celine stod alene. Det var en kjempete bølge som kom. Ja, hva skjedde da? Ble hun dratt ut igjen, eller? Ja, nei, ikke ut igjen, men rullet han rundt. Ja, drukna han nesten. Nei da. Men William redde henne. Alt er nært. Hun er så uheldig. Ja, lille plomma. Ja, men var hun under vann? Nei, nei, nei. Var hun ikke under vann? Nei, da. Å, nei. Da er det greit. Det var langt under vann. Det var litt sånn der... Skrekkopplevelse. Ja. Rich, jeg møter jo han hver dag på trening nå. Ja. Og så gikk jeg bort og snakket med han, og så sto han og snakket med en annen. Og han, bare, han andre bare, vil du være modell for meg? Jeg bare, ja, hva er det? Nei, det er hoodies da. Altså, det kan jeg sikkert, liksom. Og han bare, ja, skal vi si da klokka tre da? Jeg bare, ok.
Så vi får se. Jeg vet ikke hva slags hoodies det er eller noe. Hvor er det? Det er klokka tre skal jeg møte den utenfor Goals, så det er på den veggen, husker du den sykkelen? Ja, den veggen der. Ja, det er gøy. Det så vi får se. Så jeg aner ikke hva som venter meg. Men han tok masse andre typer shoots, så jeg vet ikke hvor proff han er engang. Men det er jo bare morsomt å gjøre det, egentlig. Han skulle betale meg greier, jeg vet ikke hva jeg får. Men jeg synes bare det er gøy, ja. Så jeg gjør det for fun. Nei, vi var på stranda da. Og jeg lekte bølgene, og der kom det en kjempebølge. Og noen fikk seg en liten svømmetur. Meg og Selina. Og nesten kamera og alt. Ja. Og jeg og Will og alle ble klitsplatte. Jeg bare, der kommer den store bølgen, den blir kjempestor, og den bare... Slo der. Den slo hardt. Om at vi hadde sand utover alt. Ja, ja. Så lenge ingen drukner, så. Ingen drukner, ja. Da barna er levert på preschool, og jeg skal kjøre hjem. Og hente Maria, fordi nå skal vi på vår første, noen gang, LA fotoshoot med et hoodie-merke, og det kommer til å bli så gøy. Jeg kan nesten ikke vente. Eller vi vet egentlig ikke hva som venter oss, men jeg tror det blir supergøy. Så da skal dere også selvfølgelig få være med og se hva vi skal gjøre her. La oss rulle og hente opp Maria som er og ordner seg. Hallo! Klar for din første fotoshoot i LA? Jeg lurer på hva det er, da. Skal du ha en vannmelon ved siden av deg, da? Melonas? Jeg vet ikke hva jeg forventer, egentlig. Er du klar? Ja, jeg tror det. Er du spent på hva det er, eller? Ja. Jeg aner ikke hva jeg går til der. Nei, det er ingen forventning heller. Nei, det kan være hva som helst. Ja. Er det du som har bodyguard på andre siden der, eller? Ja, driver han og kikker. Han driver og står og tørsler frem og tilbake. Litt som bodyguard, bak bilene. Åja, det var en kar inne, tror jeg. Han hilste pen. Litt sånn eldre mann med solbriller, sikkert han. Aner ikke hvem der. Kanskje han er skuespilleren. Jeg følger ikke med. Listen, we're gonna walk right down there. You know where we're going. Yeah. I'm gonna try and park my car close. Yeah. Because I have cameras and I have some clothing in the car. Okay. Right. Okay? So I'm gonna drive down there. I'll meet you there. Yeah. Sure. Det er veldig spennende. Jeg likte meg. Han hadde bra karisma. Hanna? Jeg synes det. Godt å høre. Du har så gode magefølelser. We have just some hats. Yeah. And it's all positive stuff. Mm. So be fearless. Yeah. Be authentic, yeah. Be strong, mm-hmm. Okay, so yeah, good thing. This and then the hoodies are the same type of thing. Yeah. And you can have whatever you like. Literally. We're going to do a little of each, okay? Yeah. So I'm going to grab my cameras, yes. And I'll be right back. I have mine, so. Perfect. Det var kul da. Jeg likte fargen på Stonewall. Er det kult da? Yes. At jeg holder den her? Jeg synes det var kult når du hadde på hetta også, faktisk. Ja, men jeg skal jo lure deg. Og slik deg køtten på hetta. Men hvordan ser de ut da på meg? Kler de? Yes, de er sånne store, du kler de. Hvor langt er det sånn? Jeg tror jeg kommer til å stjerne det. Tror du du får det? Så ler det. Han sa du skulle ta det du ville ha. Hæ? Nei, ta det du vil ha på. Ja. Wow, that's a big one. You're gonna love this Nikon D5. It's a D5. It loves skin colors. And we've got some other toys in here. Nice gloves and stuff. This is, it loves headshots, skin tones. Really nice. Yeah, we're just gonna play around and have some fun. We'll get some happy ones. We'll get some attitude ones. I've got sunglasses in there. Yeah. Whatever we'll play with. Okay, now turn to me.
with the hat so I could get the hat in. Exactly. Exactly. Even that is perfect. Nice. I think you're doing pretty good. You're doing great. Schooling from a guy named Joe Pitka. Ah. He's a good friend of mine. He's a commercial director. So he used to do Michael Jackson stuff, Madonna stuff. And he would let me come into the editing room and I would get to watch him. And it was amazing to watch this genius at work. Anything you've ever seen on the Super Bowls with, you know, Michael Jackson, Madonna, those are all his commercials. The Budweisers. Okay. Now we did one hat, let's go to the next hat. Tell me what to do, if you want something special. You know, I'm telling you, what's fun sometimes, see what's in there. There should be some sunglasses in there. Yeah, very cool. Yeah, I like this. Yeah. It's cool. So bad. No, these are great. As long as you're happy, that's the whole point, right? I'm happy. Yeah, great. Thank you very much. Is thank everyone you much. Happy? Yeah. Everyone's happy. Yeah. That's a wrap. You always do high five when you're happy. Veldig fornøyd med $100 for hvor lenge jobbet jeg? 20 minutter? Halvtime. Ja. Det ble veldig bra, så jeg gleder meg til å se bildene. Han var superfornøyd i hvert fall. Ingenting er bedre enn det. Nei, det er det viktigste. Er det der samme farge? Ja, herregud. Er den mørkere? Den ser mørkere ut. Jeg sa du skulle ta med deg boksen. Jeg tok med boksen, det er samme boksen. Men da er det sånn at den ser litt mørkere ut, men ja. Den har tørka. Nå ser jeg merkelig ut, altså. Ja, men vi får ikke gjort noe med det. Ja, det ser fin ut, da. Ja. Er du fornøyd? Ja. Jeg skal bare... Siste flisespikkeri. Jeg liker den. Ta-ta! Ta-ta! Det er god timing. Den er nesten strømtom også. Ja. Så skal jeg si farvel for i dag, eller? Ja. Da gir vi oss med filming for i dag. Det har vært mye som har skjedd, så da sier vi ikke god natt. Ses i morgen. Ses i morgen. Hei da. Hei da.